Da var problemet løst. Da er det ikke noe airbag-lampe. Det var bare å resette, så det kan være jeg må gjøre noe med den ledningen som er under passasjersetet. Men foreløpig så virker det jo. Så det var bare å resette lampa. Så byttet jeg den kabelen på ABS-en, og nå ser det ut til å virke. Så det er bra. Det var jo en lettvint jobb.